Og det var Brodd som gikk opp i ledelsen 1-0. Og det var skårer nummer 10, Morten Jensen, på straffespark. Kristian, ta på å begynne. Birkenes. Kom her, dere gutter. Nei, begynn dere bare. Ja. Skal du holde den hele veien? Ta et lang tid før du går i målet.